En her om. Fuck, det var en rett inn der. Bak deg, deg. Ta han da! Ta han ned! Faen, ass! Jeg måtte jo lade om MP5-en. Den er UMP-en. Ja, den er du. Bra. Fy faen, jeg måtte lade huden til jeg hadde ikke skudd igjen. Hva det er for unka det er? Tomt-magasin? Nei, det er ikke så grann! Åh, nei! Kvart skudd. Ja, jeg må ta oss gang, ikke sant? Oh my god! Sett han fint. Mathias, kom igjen, Mathias. Den der, ja. Mathias, ta han ta oss gang, så kvart. Kobe!